før den videoen her starter, så vil jeg bare si at de videoene som kommer til å bli laget fremover og sånn nå, er pre-recorda, so yes. Og den videoen her er også pre-recorda. Grr! Se! Åh, oh, shit! Jeg greier det. Ok, nå skal jeg ha en challenge med en. Med hvem da? Ludvig! Akka, lillebroren min. Der. Der står hunden min, faktisk. Så hvis du steller deg der, så er det om å gjøre. Og ta med bottle flips. Nei, det er du som... Nei! Hva søren? Yes! Greide til da. Det er juks! Hvorfor sprekker den sånn tilbake? Nei! What? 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 Shit. Oi, shit. Hva skjedde nå? Spinach! Spinach! Jeg gleder deg. Sorry, jeg tror jeg bugget skjermen litt nå, så... Jeg greide det! Rick! 1-1! Endelig! 1-1. Den kanskje er 4-1. Vær stopp! Åh! Oh! Nei! Åh! Oh! Han rekker meg, folkens. Åh, oh, den! Den så du! Han greide det. Shit, ass. 3! 8. Ja, vel, da vant Ludvig, så... Nydelig.